Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Søndag var vi vittne til en vanvittig snuoperasjon av Liverpool mot Tottenham. Onsdag var vi vittne til en vanvittig snuoperasjon av Liverpool mot Arsenal. Liverpool gir aldri opp, uansett hva som skjer, og ikke bare det, de lar seg ikke slå heller. Arve Vassbotten heter jeg, og i denne episoden av The Cop-Out-podcasten så det Torbjørn Flatin som med. Jeg vet ikke helt hvor vi skal begynne, om det med Tottenham eller Arsenal, men vi får vel gå løs på det vi har nærmest i minne. 10 mål på Anfield, 5 av dem fra Arsenal, og bare en gang de siste 66 årene har Liverpool sluppet inn flere mål hjemme, og det var også mot Arsenal, og også i Ligakøppen, og det var tilbake i 2007. 2 svake forsvar bidro sterkt til målfesten, men det ikke det vi mest opptatt av nå. For når Liverpool havner under 3 ganger i en slik kamp, med nesten bare unggøyter og klarer å snu det til en seier i en fest av en kamp, da får man vel litt følelse av at det noe magisk på gang i denne klubben. Du enig i det, Torbjørn? Ja da, det lett å si. Absolutt. Og, jeg sitter igjen med mange, mange gode bilder etter den kampen i går, men kanskje litt sært. Men det er på en måte et bilde som jeg føler sitter kanskje ekstra igjen, og som jeg tror også faktisk ble ganske avgjørende for kampen. Og det var etter at Milner hadde slått den feilpassningen som gjorde at Arsenal endte opp med at Özil hersparka videre til Maitland-Niles, var det vel som satt inn 4-2. Og da var det full baluba nede i Arsenal-hjørnet der, og også for all del, altså det bra at det ble jublet over scoringer, og kanskje glemmer vi det av og til at Arsenal har kommet til Anfield for å spille mot regjerende mester i Champions League, og det er en stor skalp og så videre, men skal jeg være helt ærlig, så synes jeg faktisk det var litt over the top. Ja. Og jeg innbiller meg at det var en 2-3 av de litt rutinerte Liverpool-gutta også, som syns det samme. Ja. Fordi inntil da så var det fortsatt på en måte en oppfølging av det som var i forrige runde mot MK Dons. Det var artig å se unge gutta. Det var en artig fotball. Det var ikke så veldig stor vekt på kanskje taktikk og forsvar. Klopp føler liksom ga litt frie tøyler, og det dreide seg mye om å liksom la unge gutta utfolde seg. Men det negative var jo at jeg synes jo egentlig at de rutinerte spillerne ikke sto opp. Ja. Spesielt første omgang. Origi synes jeg var rett og slett elendig. Egentlig eneste jeg husker var at han sto som en saltstøtte i forkant av den ene skåringen. Keita var veldig skuffende. Lallana, han jo liksom en blanding av veldig moro å se på, en komifigur som på noen der, ja, midtbaneankere. Du vet aldri, han kan miste ballen når som helst og gjøre for så vidt bra ting. Ox hadde enkelte tilløp, hadde en målgivende og så videre, men var heller ikke noe sånn veldig på høgget, og Gomes synes jeg heller ikke, synes jeg også la seg nett på det nivå som de unge gutta hadde, som hadde en veldig vanskelig oppgave med Arsenal, med gode kontringsforhold og sånn. Men det skjedde, jeg føler at det skjedde noe i og med den der 2-4. Da gikk det ikke mange minuttene før Ox snappet opp en ball og delget inn 3-4 på sånn der Cristiano Ronaldo-vis. Origi begynte å lette på bakken. Og i det hele tatt så følte jeg at unge gutta begynte å få hjelp. Og da snudde det. Ja. Jeg så jo etterpå at Origi sier at vi ønsket mest. Jeg tror nok Arsenal ønsket det veldig mye, men jeg tror Liverpool trodde mest på det der og da. Og til slutt så greide vi henter, og det var jo utrolig artig at vi nettopp greide det, ikke minst på grunn av de unge gutta som først og fremst fortjente det avansemanget der. Altså. Så det, men ja, det er gode vibrasjoner rundt Liverpool nå, altså det er både på og utenfor banen. Vi skal komme litt tilbake til unge guttene, men Divo Origi, han dukker jo opp i en del sammenhenger når det er ting som skal avgjøres. Hva er forklaringen på at han gang på gang kommer med de avgjørende scoringene for Liverpool? Nei, det er en merkelig fotballspiller, synes jeg også. Jeg må jo si at av og til så ser han jo ikke på en måte god nok ut, og så hva gjør han liksom? Men han har den evnen til å kunne dukke opp, altså.
til å kunne avgjøre. Han kald liksom, i litt avgjørende situasjoner og sånt, og det et eller annet. Altså, det du skjønner jo hvorfor ikke han blir byttet ut, for han kan jo plutselig finne på sånne ting, så det på en måte så han jo en sånn perfekt mann å ha på grensen av førstelaget da. Først, kanskje først og fremst som en innbytter med ligalaget, for å si det sånn, og så har du at du har en potensial matchvinner når han starter også, så han synes jeg vanskelig å på en måte summere opp, altså det han er noe for seg selv egentlig. Ja, hvis du manager for et annet lag, så bør du i hvert fall gi klare instruksjoner om at det en mann som ikke skal ha ballen når det har passert 90 minutter. Det er Divo Kuriki. Ja, helt klart. Altså, det er selvfølgelig ikke helt tilfellig. Altså, det et eller annet som gjør at han liksom greier å være på rett plass på rett tid, og selvfølgelig aldri miste trua på en måte. Så det, men nei, altså han er vanskelig å lage noe ordentlig analyse. Det er helt klart. Ja. Da prøver vi oss videre med Alex Oxlade-Chamberlain da. Han står nå med 8 mål for Liverpool, 5 av dem på skudd utenfor 16-meteren. Og så langt den sesongen så er det ingen andre Premier League-spillere som har skåret flere mål enn hans 3 fra utenfor boksen. Dras det litt på smilebåndet av å se han i aksjon igjen også, eller? I godt slag? Ja, for så vidt. Og han synes jeg også er ujavn, og totalt sett veldig variabel kamp, synes jeg. Det som jeg synes er veldig positivt er at du stadig oftere nå synes jeg ser glimt av den kapasiteten han har. Og det er det du leiter etter en mann som har vært så lenge ute og sånt, og så han er fortsatt ikke stabil nok til at Klopp kommer til å ta han ut, tror jeg, fra start i en såkalt toppkamp. Det innbiller jeg meg i hvert fall. Men du ser stadig noe altså det, jeg regner med at de langskudda, det har bare en positiv innflytelse. Og i går også, så synes jeg han hadde par tre gode løp bakfra og kom fram i den kanalen på høyre sida. Blant annet foranledningen til åpningsmålet, sjølmålet, hvor han la inn. Så alt det er veldig positivt. Nå gjelder det bare på en måte at han får slått det sammen og presterer over 90 minutter. Det er det du leiter mest etter, at du ser at han har kapasiteten, for da vil nok det andre komme etter hvert, det tror jeg. Og du nevnte jo Keita her, som ikke har vist gode takter egentlig nå, har i tillegg, eller ikke vist gode takter i går, og i tillegg gikk av med skade, men sånn sett er det i hvert fall fint å se at Chamberlain begynner å levere varen, og man måtte kan ane at han kan komme tilbake i en sentral rolle i også førstelaget om kanskje over nyttår. Ja, absolutt. Vi trenger kreative midtbanespillere og midtbanespillere som kan score mål. Absolutt. Altså, Naby, det er frustrerende. Ja. Jeg sitter med sånn der uggen følelse at de fortsatt ikke helt har løst koden med den fysikken hans. Altså, at det et eller annet som gjør at han liksom ikke er helt 100% fysisk, jeg vet ikke. Der har vi jo sett tegn på at det kanskje at det er i nærheten, men i går, altså, han var vel, for å være helt ærlig, så er det kanskje litt søkt å plukke ut han, men altså, han var en av de som jeg følte holdt litt på ballen, egentlig, men det var jo ikke noe initiativ, det var ikke noe driv, det var ikke noe forskjell på å liksom komme bak og sånt, og da begynner jeg å lure på, liksom, følte han seg 100% fysisk, eller var det et eller annet som gnagde et eller annet sted, altså, jeg vet ikke. Så det bekymrer meg egentlig mest, men ja, altså ny skadeperiode nå, han kommer liksom aldri ordentlig i gang, liksom. Han får ikke liksom den der gode perioden til å liksom bygge seg opp og så virkelig sette på alle plugger heller. Nei, det han gjør ikke det. Akkurat nå så føler du at vi greier oss bra, men det kommer til å komme travle tider her utover vinteren, altså, så jeg håper ikke blir for mange av de der som driver og hangler litt. Nå har du Shaqiri ute en stund og sånt. Så det, da har du det med Oxlade selvfølgelig. Det er positivt. Da. Men
Vi trenger de fleste her, så vel, det var et lite skår I gleden. Mot Arsenal så startet jo Liverpool med Keller I mål, Neco Williams på høyrebekk, Sepp van der Berg I midtforsvaret, Brewster og Elliot. Elliot jo nå da den yngste til å spille en kamp på Anfield med sine 16 år og 209 dager. Hva synes du om ungguttene I denne kampen, hvis du skal oppsummere litt rundt det? Stort sett veldig bra, altså... Det klart, du nøkteren, så sleit vi I forsvaret, spesielt første timen kanskje, og ute på høyre sida med Neco Williams og Harvey Elliott, så sleit vi der, men det som jeg synes veldig imponerende at de holder det gående hele kampen, de lar seg ikke påvirke av det. For å begynne med Neco Williams, altså, som sagt... I første gang synes jeg hadde trøbbel mot han kjappe Saka, som vel for øvrig omtrent like gammel, men han spilte seg opp hele tiden, og det ble på en måte fylbyrda med at han la inn til 5-5. Mm. Da var han med, altså han var med hele tiden, ikke sant? Han var helt fremme og la inn til 5-5, så absolutt, han har fått en veldig positiv opplevelse der, og som sagt spilte seg opp hele tiden og vi løftet seg på det. Han hadde jo også for øvrig den passningen frem til Ox når han la inn sånn at det ble selvmål på det første målet der også, så han hadde jo et par av de der gode i bakrommet der, synes jeg. Ja, men det bra, og Liverpool har offensive bekker, så kanskje en type vi kan få mer I bruk av fortere enn vi aner kanskje, jeg vet ikke. Hvis vi skal drive litt egen reklam her også, så har vi jo faktisk da et intervju med Neco Williams I nyeste Copbite og på nettsiden vår som ligger uten oss. Det var jo jeg som møtte han da for et par uker siden, og da så jeg han I en U23-kamp og tenkte at det her lenge til han kommer til å være aktuell på førstelaget, men så fikk han sjansen ganske mye før. Men det jo en spiller som... bare for å ta det da, som en spiller som egentlig en angriper, som gradvis har blitt omskolert til Beck, som det jo ofte på akademiet, at man plutselig har en kamp I en ny posisjon og leverer bra, og så ser man potensialet og bare fortsetter å videreutvikle det. Men det nå en liten bit av det. Vær så god, fortsatt. Nei, jeg tror du skulle si at du hadde kjempeteft, men det var ikke det. Så. Jo, det var jo det også, men det bra du sier det. Nei, altså, så hadde du han Sepp Vandenberg, og jeg synes også han greide seg bra, egentlig. Altså, han spilte på det han har fått beskjed å spille på, og du følte at den aldri lot seg affisere, egentlig, så i en vanskelig oppgave, så positivt. Men jeg føler jo foreløpig så det de egentlig tre mer offensive da, som jeg synes virkelig markerer seg. Altså, jeg synes Rian Brewster var faktisk veldig bra. Og han har jeg synes har vært litt blandet egentlig når han har fått prøve seg på forslaget. Men I går synes jeg han var en plage altså for Arsenal. Han skaffet mange frispark, han pådro dem gule kort. Kom ikke til scoring, men det var ikke langt unna. Han var presset, han Mustafi på 0-1. Jeg synes det var veldig positivt. Han virkelig viste at han ville, og det synes jeg kjennetegnet både han og Harvey Elliott og Curtis Jones. Altså, du får et inntrykk at de føler seg hjemme der. Mm. Altså, de spiller som de pleier å spille. Altså, de lar seg ikke påvirke egentlig. Altså, du sitter med en følelse at de føler seg ikke som at de... det for å liksom hjelpe de voksne, måtte jeg på å si. Altså, jeg synes det veldig godt å se, og Harvey Elliott var vel noe blandet, hvis vi skal være helt ærlige, men han skaffet straffesparket og var aldri redd for å be om ballen, og veldig ofte så var han tilgjengelig på høyre sida eller på en av sine, og igjen, altså, han en uredd type som jeg helt overbevist om også sånn på treninga, ikke sant? Altså, han har ikke noe respekt. Og så har du Curtis Jones, som du sikkert kan argumentere var kanskje litt uheldig som ikke startet. Det sto vel mellom han og Elliot, jeg tror.
Og som jeg synes var meget bra når han kom inn. Mm. Satte egentlig hjalp til å sette i fart i kampen med en gang, hadde målgivende, dro framover, var uredd. Og hvis du i tillegg da tar med det straffesparket, så... Ja. Mener jeg at han faktisk kunne vært en kandidat til Liverpools beste. Så kjempematchen, synes jeg. Så i utgangspunktet så føler jeg vel kanskje mest at de tre sistnemte der er dem som liksom nå kanskje begynner å banke enda litt mer på. Altså Brewster har jeg vært egentlig litt negativ til, men dette synes jeg var et steg framover. Og jeg ser for meg at... De tre der, ikke samtidig, men at en av dem får en og annen kamp på benken, både i Champions League og kanskje også Premier League. Mm. Det tror jeg. Og, nei, så det er kjempeartig, og du så det på Klopp. Altså, jeg tror altså, for all del, vi tar Liga-cupen alvorlig vi også, men likevel, altså, jeg tror det var det han syntes var aller mest moro, at de gutta der fikk på en måte belønning for den innsatsen de la ned, ja. Og at de fikk betalt for det, og at nå har de enda noe mer å se fram mot, og de fikk en opplevelse på Anfield, ikke minst. Altså, det å spille for 55 000 på Anfield, altså, det er ikke... Det er noe helt nytt for flere av de gutta der, så... Mm. Nei, det er klart, det var mye positivt, men det var det aller mest positive. Ja, og det er en litt sånn kamp hvor man egentlig kjenner at det er litt sånn bonus om man går videre, ikke så farlig om man ryker ut. Og i og med at laguttaket er som det er, så, og man også ser at Klopp tar ut Oxlade Chamberlain 10 minutter før slutt, når man skal på en måte jakte en utligning, fordi at antageligvis har bestemt seg for at han skal spille så mye, men ikke noe mer, i hvert fall den følelsen jeg fikk av det. Det er klart, det er ikke en topprioritert turnering for Liverpool denne sesongen her. Nei, du ser jo på benken. Altså, ja, det var bare unge uten benken. Arsenal hadde jo ganske heavy greier på benken, og så satt inn Lacazette og han der med krusehår og forskjellige greier der, så det... Sånn sett så følte du jo at dette her betydde egentlig mer for Arsenal som klubb enn Liverpool. Så at vi da kan gi dem en liten en på tyga, det smaker godt det altså. Ja, det gjør det. Jeg synes det. Vi skal hoppe videre til Tottenham-kampen, i den graden vi klarer å huske den godt opp også. Jeg tror vi skal få til det. Men den startet jo nærmest som en kopi av Champions League-finalen, men denne gangen så var det da Tottenham som skåret før det hadde gått 2 minutter, men så ble ikke kampforløpet sånn som det var i juni, og til tider fikk vi vel se noe av den beste fotballen Liverpool har levert i år i den kampen, eller? Ja, det synes jeg. Ikke minst intensiteten og tempoet var jo helt i toppklasse, synes jeg. Det blir nok påvirket at de får den tidlige i trynet, tror jeg. Jeg vet ikke, altså jeg har jo lett for å kanskje mimre litt, men altså for meg var dette også en liten glimt av gamle dager, holdt jeg på å si, altså hvor vi følte at det hendte at Liverpool kom under, men så bare liksom spente dem ut brøstkassa og ga på. Som regel så ga det andre laget etter, og når de først begynte å gi etter, så følte du at det var noe uunngåelig over det. Ja. Og det følte jeg egentlig nå for all del. Altså, Tottenham er et farlig lag, og de kunne ha scoret en goal til dem også. Men spesielt når du får 2-1, så sitter du med en følelse at det egentlig er kjørt. Ok, Tottenham hadde en liten innspurt, men altså sånn mentalt så føler du at Tottenham, når Liverpool begynner å kjøre på, så ok, her må vi bare passe på at vi kan prøve å holde det vi har, altså det er liksom en sånn der defensiv holdning som jeg tror har kommet til nå på grunn av at Liverpool har blitt der de har blitt, og dette synes jeg var en veldig god bekreftelse på det. Og det viser hvor sterke Liverpool er mentalt, og altså Liverpool behøver ikke også på en måte bevise noe eller komme med noe beskjed lenger, for det er de på en måte overfor, for nå er det liksom litt sånn sannhetens øyeblikk, altså nå kjemper vi om de store titlene, men det var et liksom en allikevel en ja, en bekreftelse på at vi
vi har et nivå nå som, som vi ikke har hatt på ganske lenge. Mm. Og spesielt etter sånn rundt 30 minutter der i første omgang, hvor de bare leverte sjanse etter sjanse etter sjanse, som var gigantiske, og kombinasjonsspillet satt som bare det igjen. Da var det gøy å være Liverpool-supporter. Litt frustrerende at keeperen deres tok alt, men det er klart, det er ikke et sånt trøkk mot et antatt topplag, det er ikke hverdagskost selv for Liverpool-supportere. Nei, det er ikke, og det er klart det, når du tar motstanden i betraktning, så var det veldig imponerende. Men ja, altså det brakte meg litt tilbake til Hansen, Sune Stellers, og det, jeg må innrømme det også. De var så gode, men vi er der nå, helt klart. Og så var det jo litt gøy også at Henderson fikk gjort opp for den tidlige tabba si og fikk satt inn utligningsmålet på volley der, synes jeg i hvert fall. Det skriket hans når han gjør sånne ting, det er nesten så du hører helt hit, for det, du ser hva det betyr for han. Det ser hva det betyr for han, og det gir deg en følelse av at Liverpool kommer til å være topp motivert for å prøve å hente igjen denne ligatitelen. Vi vet ikke svaret på det, Arve. Det høyst sannsynlig så blir det nummer 1 eller 2, ikke sant? Men at Liverpool kommer til å på en måte slekke av, eller liksom lette på trøkket i forhold til motivasjon og innsats og sånt, og det tror jeg er helt uaktuelt. Og det å sende ut på en måte en slags beskjed om at sånn er, altså vi finner en vei til å vinne, og det gjør det optimistisk i hvert fall, det gjør det, så det blir det er jo artig å følge med om dagen. Nå har vi jo snakket om mye positivt her, men jeg kan jo også sette fingeren på noen få ting, og hvis jeg skal snakke for egen del, så er min største bekymring akkurat nå hva som skjer på midtstopperplass. Det kan jo se ut som Matip er ute i 6 uker. For meg så oste du ikke trygghet av Lovren bak der på søndag, og selv om jeg helst vil se Joe Gomez ved siden av Van Dijk, så tror jeg ikke etter det jeg har sett at han heller er helt i toppform for tiden. Hva tenker du om stoppersituasjonen nå? Hvem er det som bør ta plass ved siden av Van Dijk, og er det grunn til bekymring der? Jeg skjønner bekymringen. Mm. Det er litt rart med Gomez, føler jeg, for at han har på en måte mistet tråden, virker det sånn. Jeg vet ikke hva det er, men det er antagelig en sånn kjørtelit sak, egentlig. Men du sitter med følelsen at det klopper, og det tror jeg ikke er helt uten grunn helt stole på han egentlig. Og så har du Lovren. Jeg er nok litt mer positiv til Lovren enn mange andre da. Jeg må innrømme det, men du har som regel ett eller to Lovren øyeblikk, og det er klart det er ikke ideelt altså, så selvfølgelig jeg savner jo Joel Matip sånn som han er i form nå egentlig. Jeg ser for meg at Klopp, jeg tror han stoler tross alt akkurat nå mest på Lovren. Og jeg tror Lovren er en type, ikke sant, hvis du spiller mot Manchester City, så er han klar for match, altså. Selv om du kanskje aner et Lovren øyeblikk eller et eller annet sånt, altså han er en voksen kar som har opplevd mye, altså han er med krigen for deg, og jeg er ganske overbevist om at Matip er klar, og inte Gomez viser at han var der på sitt beste som han var tidlig med Van Dijk, så blir det Deschan der, altså. Jeg tror det. Jeg er klar over at det er en del som grøsser da, men jeg synes kanskje at han av og til, det har blitt litt sånn nå at han starter omtrent på minus hos enkelte, tror jeg. Og jeg synes han av og til bidrar mer enn han får kredit for, da, det må jeg si. Men som sagt, jeg skjønner også argumentene for det. Så jeg føler at jeg er litt usikker på hvor bekymret jeg er egentlig. Altså, for jeg føler Lovren kan gjøre veldig gode matcher. Men det kan være litt avhengig av matchen, og så er det litt, er den mer sårbar, kan du si, enn det Matip har vært og sånn. Men jeg hadde jo liksom en sånn tanke for meg selv at det som var veldig viktig for Liverpool, det var å ikke ha noen av de, hva jeg vil kalle sentrallinja ute, altså nøkkelspillene ute, og da tenker jeg på Alisson, Van Dijk,
kanskje Fabinho nå og de tre fremme. Så at vi da har en annen midtstopper skade, altså vi, jeg vet ikke, vi må tåle det på en måte. Men ideelt er det selvfølgelig ikke, og det er vel, nå er det vel litt sånn situasjon nå, ikke sant, hvor du liksom føler litt at du helst bør vinne hver eneste kamp, og da har du lett for å bekymre, altså, men jeg tror egentlig dette kan komme til å gå bedre enn mange frykter, altså. Det blir jo litt sånn déjà vu, eller déjà vu, eller hvordan man skal si det også til tidligere sesongen her, fordi det vel på den tiden her, nesten hvert eneste år under Klopp, så har vi hatt en stoppekrise av et eller annet slag, har jeg inntrykket. Det ikke litt sånn da? Jo, det har vel i grunn vært det, altså. Og, det har jo løst seg. Det har liksom forandret seg litt da, fordi at Matip var jo ikke, han har jo kommet seg veldig sånn, så forhåpentligvis er ikke, kan Matip være tilbake, kanskje etter landslagsoppholdet i hvert fall, altså. Så får vi krysse fingrene for det, men akkurat nå så føler jeg ikke at vi kan egentlig klage for mye, altså vi ser på City for eksempel, de har mer problem med midtforsvaret sitt, så jeg har trua. Nå venter jo Aston Villa til helga før det blir ny kamp mot Genk på Anfield til uka. Hva slags endringer ser du fra deg til de to kampene? Jeg regner med det blir et par endringer fra den kampen mot Arsenal, men kan jeg kanskje spørre på en annen måte, hvordan vil du satt opp laget mot Aston Villa og så mot Genk? Jeg er ganske sikker på at de 11 som ikke var med i går, de starter mot Aston Villa. Ja. Det vil si de 11 som starter mot Tottenham. Og så vil nok vurdere hva han gjør med Genk da. Nå er det vel sånn at Genk er tirsdag og City er søndag. Jeg tror jeg først og fremst nå tar såkalt en kamp av gangen. Han stiller topp av lag mot Villa, og så ser vi litt hvordan situasjonen er mot Genk, men Om man hviler noen mot Genk med tanke på City, det tror jeg kanskje ikke, i hvert fall i liten grad. Når du spiller hjemme begge kampene, og det er 5 dager imellom. Og Klopp, han prioriterer Champions League høyt, altså det gjør han. Og seier mot Genk, så er vi liksom veldig i rute til å ha dette her avgjort ganske tidlig i gruppespillet, så jeg ser for meg kanskje et par sentrale midtbanespillere der, og kanskje til og med en midtstopper da. Får jeg pause mot Genk til å være 100% i shape mot City kanskje, men at han hviler noe særlig andre, det tror jeg ikke. Altså. Så jeg sitter jo med en følelse at vi kan, nå har alle, eller startelverne har fått en hvil denne uka her, så sitter jeg vel med en følelse at han tror at de skal håndtere den neste uka. Så tror du ikke det blir sånn at Origi får plassen til en av de foran, og så, ja, du antar jo midtbanen, men kanskje Ox inn på midtbanen mot Genk da, og ja, muligens Milner selvsagt i en eller annen slags startposisjon. Ja. Hvor som helst på banen. Ja, nei, jeg vil selvfølgelig avhengig av med fysikk og sånt. Sala har vel vært liksom litt sånn plundret litt med denne her ankeren sin. Ankeren, ja. Så det kan jo påvirke selvfølgelig, men jeg tror jeg ville tippe at de tre berømte, Sala, Mané og Firmino, starter både mot Villa og Genk, ja, altså. Jeg tror det, men jeg tror at for eksempel Hendo, tror han liker å kunne gi en hel uke foran en kamp mot City for eksempel. Ja, kanskje Vinaldum også. Det er ikke umulig at du for eksempel setter inn en kar som Lallana mot Genk som en indre løper, for eksempel. Det tror jeg også. Kanskje han gir en av bekkene frie i midtuka og når Milner får en kamp her eller noe. Ja. Men generelt så tror jeg han bruker sine beste menn også. Kampen i går ga jo også et lite problem i forhold til kalenderen til Liverpool. Det ble også Aston Villa i kvartfinalen i Liga-cupen. Det store spørsmålet er jo når den kampen skal spilles. Jørgen Klopp har jo allerede trua med å trekke laget hvis de ikke finner et godt tidspunkt på det. Jeg vet du har sett litt på alternativene her. Når er det realistisk at
det blir kamp mot Aston Villa? Ja, det det store spørsmålet. Altså for meg må jeg jo innrømme at det høres jo helt på trynet ut at både at Liverpool skal trekke laget for så vidt, men også det at det blir satt opp på en dato som ikke er akseptabel for Liverpool. Liksom. Altså, men jeg tror problemet her er at det er nesten umulig å finne en dato før på nyåret. Nå skal det bli spilt midt i desember, så det er ikke snakk om veldige på en måte, utsettelser, men du må antagelig ut i januar for å finne en passende dato. Ja. Og da har du muligens et problem med TV, jeg vet ikke hvor stort press det vil ligge. Og så har du kanskje et problem med at andre klubber kan bli litt involvert i dette her, at de også må utsette kamper og så videre, jeg vet ikke, men i utgangspunktet så ser jeg ikke noe stort problem at for eksempel Liverpool spiller sin kvartfinale når den første semifinalen går, og så da vi på en måte en kamp på etterskudd. Men altså, jeg jo vokst opp med at det var vinter i England, og det fortsatt vinter i England, men nå har du undervarme, og du har toppfasiliteter, de setter på varme lys og greier på natta og alt mulig sånn, ikke sant? Mm. Så kan du si baneforholdet er ikke noe problem lenger, i hvert fall ikke i den grad det var. Nei. For da var det jo ofte at du hadde en cuprunde, og så hadde du da noen som spilte tredje runde, noen fjerde runde, og kanskje til og med femte runde, altså det var liksom, det ble utsatt og utsatt og utsatt, og det sitter jeg med følelse av, for det er en periode, kan du si, i januar og litt ut i februar, hvor det er mulig å få inn en kamp i midtuka, altså det er noe blant annet holdt av midtuker til de to første rundene i FA-cupen for eksempel, som du kan se for at det kanskje hverken Aston Villa eller Liverpool har en omkamp da. Så jeg ser på de uttalelsene til Jürgen litt taktisk også. Mm. Fordi han er redd for på en måte at fotballforbundet ser at dette må vi få unna litt kjapt. Men det er klart, vi har jo en sånn situasjon hvor du nå er det jo fem kamper, nei, fire dager er vel mellom da Genk-kampen og Manchester City-kampen, men det er jo eneste perioden man har så mange dager helt fri mellom kamper før man kommer til helt på slutten av året. Ellers er det 3 og 2 dager hele veien. Det er jo ikke noe sted å putte det inn. Liksom. Det går ikke, og det er det han er redd. At Liverpool blir bedt om å spille lørdag, mandag, onsdag, for eksempel. Ja, ikke sant. Men det at Liverpool blir satt opp med kamp den samme uka som skal spille VM for klubblag, ja, det høres jo helt på trynet ut for meg, altså. Ja. De kan ikke gjøre det. Altså, det Liverpool representerer jo England også, altså, ja. Så det skal bli litt interessant, for jeg regner jo, dette er jo ikke, det kommer jo ikke som lyn fra klar himmel dette her, altså dette har jo vært klar over kunne bli situasjonen lenge, så det må jo ha tenkt på dette her, så jeg antar jo at Liverpool på en måte har en slags løsning som dem kunne se for seg, men som sagt, i mitt huve så vil det logiske være at du greier å finne en ledig midtuke på nyåret, og før Champions League, før spillet i Europa begynner igjen. Mm. For da er det litt mer slingringsmål, altså. Uansett utfall av det, så blir det i hvert fall mer nok fotball å se på for oss som liker det den nærmeste perioden. Det er det i hvert fall ingen tvil om. Med det så takker vi for oss denne gangen, og så er vi tilbake i neste uke med oppladning til Manchester City-kampen. Takk for nå, og ha det bra så lenge. Ha det, up the Reds!